Leksjon 1. Perfekt turvær. Ja, det var sol og varmt. Perfekt vær for en tur. Jeg kunne ikke vært mer enig. Slikt vær inviterer oss til å utforske naturen. Er det noe annet du liker å gjøre på en vakker dag som denne? Jeg elsker å ha piknik i parken. Det er en herlig måte å nyte naturen på. En piknik høres fantastisk ut. Hva ville du tatt med deg til en slik utflukt? Jeg ville lage noen smørbrød, frukt og kanskje en forfriskende drikke. Det hørtes deilig ut. Jeg kunne absolutt vært med på den planen. La oss få det til å skje snart. Jeg kan allerede forestille meg hvor gøy vi kommer til å ha det. Jeg gleder meg til det. God mat og godt selskap er alltid en oppskrift på glede. Leksjon 2. Myke landinger. Etter hvert som vi nærmet oss landingsplassen, gikk alt knirkefritt. Det var en stor lettelse, spesielt med Tasha og Tonja som strålte mens de så ut på utsikten. Begeistringen deres var smittende. Jeg kunne ikke la være å smile sammen med dem. Det er alltid hyggelig å oppleve slik glede under reiser. Jeg er enig. Forventningen til å komme til et nytt sted er spennende. Hva tenkte du da vi gikk ned? Jeg syntes det var fantastisk. Jeg ble overrasket over hvor vakkert landskapet så ut ovenfra. Ja. Utsikten er ofte enda mer imponerende sett fra himmelen. Jeg gleder meg til å utforske alt når vi lander. Det blir et eventyr. Leksjon 3. Cowboyenes gullalder. Den amerikanske cowboyens gullalder var bemerkelsesverdig kortvarig. Visste du det? Ja, det begynte på 1860-tallet, noe som er fascinerende med tanke på hvor ikonisk det har blitt. Det romantiserte bildet av cowboyer overskygger ofte virkeligheten i livene deres. Absolutt. Det var ikke bare kvegdrift og heltedåder, det var betydelige utfordringer. Hva tror du bidro til den raske nedgangen i denne cowboy-æraen? Jeg tror økonomiske endringer og utbygging av jernbaner spilte avgjørende roller. Det gir mening. Fremskritt går ofte på bekostning av tradisjonelle livsstiler. Ja, det er sant. Likevel fortsetter cowboyens arv å påvirke amerikansk kultur i dag. Det er interessant hvordan historien former vår oppfatning av slike personer. Leksjon 4. Utfordringer for bønder. Et problem for bønder i det sørlige USA var at de mest utbredte avlingene var bomull og tobakk. Det stemmer. Disse avlingene skapte en sterk avhengighet av arbeidsintensivt jordbruk. Det må ha vært utfordrende å opprettholde en slik økonomi, spesielt i tøffe sesonger. Absolutt. Volatiliteten i avlingsprisene kan ha alvorlige konsekvenser for levebrødet deres. Jeg kan bare forestille meg vanskelighetene de møtte med vær og markedssvingninger. Ja, og den historiske konteksten rundt disse avlingene legger til et nytt lag med kompleksitet. Det er avgjørende å forstå disse utfordringene for å sette pris på bøndenes motstandskraft. Ja, sannelig. Historiene deres er et vitnesbyrd om hardt arbeid og besluttsomhet. La oss fortsette å utforske disse historiske fortellingene.
De er essensielle. Leksjon 5. Musikalske favoritter. Jeg har tenkt på favorittmusikalene mine, og jeg må si at Thoroughly Modern Millie er en klassiker. Det er et herlig valg. Jeg har alltid likt de muntre sangene og de livlige karakterene. Min personlige favoritt er imidlertid fortsatt The Sound of Music. Den har en spesiell plass i hjertet mitt. The Sound of Music er virkelig tidløs. Historien og musikken er rett og slett fortryllende. Jeg elsker hvordan den kombinerer eventyr, romantikk og vakre landskap. Ja. Temaene familie og kjærlighet resonerer dypt hos mange publikummere. Har du en favorittsang fra en av disse musikalene? Jeg kan ikke motstå Do Re Mi fra The Sound of Music. Den er så fengende. Det er et utmerket valg. La oss planlegge en musikalsk filmkveld snart. Leksjon 6. Havliv. Havet er hjem til så mangfoldig liv. Det er forbløffende hvordan alt sammen eksisterer. Ja, det er sant. Kraften i is og vann former unike plante- og dyresamfunn. Det er fascinerende å tenke på hvordan disse samfunnene fortsetter å utvikle seg i dag. Absolutt. Marint liv har en tilpasningsevne som vitner om naturens motstandskraft. Jeg føler ofte ærefrykt for de intrikate økosystemene under bølgene. Ja. Hver art spiller en avgjørende rolle i å opprettholde balansen i livet i havet. Har du noen gang vurdert hvordan klimaendringer kan påvirke disse følsomme systemene? Det er en alvorlig bekymring. Vi må beskytte havene våre for fremtidige generasjoner. La oss fortsette å utdanne oss selv og kjempe for marint bevaring. Leksjon 7. Unn deg selv. Jeg tror at å unne seg selv litt ekstra av og til er viktig for å tilfredsstille lysten. Jeg kunne ikke vært mer enig. Det handler om å finne en balanse i livet. Ja, det å unne seg små gleder kan løfte humøret vårt enormt. Det er fascinerende hvordan en enkel godbit kan lyse opp en ellers kjedelig dag. Jeg tar meg ofte i å dagdrømme om favorittdessertene mine på jobb. Det høres herlig ut. Hva liker du best når du koser deg? Jeg må innrømme at en rik sjokoladekake alltid vinner meg over uten unntak. Sjokoladekake er en klassiker. Jeg heller mot iskrem selv. Iskrem er et fantastisk valg. Det finnes bare så mange smaker å utforske. Leksjon 8. Donut-dilemmaet. Jeg besøkte nylig en butikk som hadde et utvalg av 20 forskjellige typer smultringer. Det høres utrolig fristende ut. Var det noen unike smaker som fanget oppmerksomheten din? Ja, noen var runde, mens andre hadde herlige hull, alle fylt med overraskelser. Jeg kan bare forestille meg variasjonen. Klarte du å prøve noen av dem? Det gjorde jeg i hvert fall. Jeg prøvde en bacondonut med lønnesirup som var overraskende god. Den kombinasjonen høres spennende ut. Søtt og salt kan være en herlig duo. Jeg må innrømme at jeg også likte en klassisk glasert smultring som rett og slett var himmelsk.
Det ser ut til at du har tatt noen gode valg. Hva var din favoritt totalt sett? Lønnebakkhåndet tar definitivt kronen for meg, det var uforglemmelig. Leksjon 9. Samfunnsansvar. Til tider er det vi gjør like viktig som alt det myndighetene gjør. Jeg er helt enig. Det er avgjørende at innbyggerne søker et felles beste utover seg selv. Nettopp. Handlingene våre kan skape positive ringvirkninger i hele lokalsamfunnet. Det er inspirerende hvordan individuell innsats kan bidra til en større sak. Jeg synes frivillig arbeid er en fantastisk måte å gjøre en konkret forskjell på. Absolutt. Enhver liten god gjerning kan føre til betydelige endringer. Jeg mener vi bør oppmuntre andre til å bli med og gjøre en forskjell sammen. Sammen kan vi bygge et mer medfølende samfunn, et skritt av gangen. La oss brainstorme noen ideer om hvordan vi kan bidra effektivt. Leksjon 10. Reiseplanlegging. Har du bestilt hotell til den kommende turen vår ennå? Ikke ennå, men jeg forsikrer deg om at jeg skal gjøre det i dag. Det høres flott ut. Det er bedre å sikre seg overnatting så tidlig som mulig. Jeg er helt enig, det hjelper å unngå stress i siste liten. Har du et spesifikt hotell i tankene, eller utforsker du fortsatt alternativer? Jeg har et par steder i tankene som tilbyr gode fasiliteter og rimelige priser. Perfekt. Gi meg beskjed om detaljene når du har fullført bestillingen. Det skal jeg gjøre. Jeg vil sørge for at vi får et komfortabelt opphold. Jeg gleder meg til dette eventyret, det blir en forfriskende ferie. Leksjon 11. Sikkerhet først. Tenk deg om noen skulle felle noen ned fra stigen, det ville være ganske alarmerende. Det ville virkelig vært en kaotisk situasjon. Sikkerhet bør alltid være vår prioritet. Jeg er enig, man bør alltid være forsiktig når man jobber i høyden. Absolutt. Har du noen gang vært nær ved å gjøre noe lignende? Heldigvis har jeg ikke det, men jeg har sett en boks med maling falle oppå noen en gang. Å nei. Jeg kan bare forestille meg hvor rotete det må ha vært for dem. Det var det absolutt. Det lærer oss å alltid være bevisste på omgivelsene våre. Ja, ulykker kan skje på et blunk. Forsiktighet er nøkkelen. La oss lov å ha sikkerhet i tankene under prosjektene våre. Leksjon 12. Fordele med nettreiser. Jeg foretrekker å bestille gjennom nettbaserte reisebyråer, de tilbyr ofte gode tilbud. Det er et smart valg. Hva synes du er mest tiltalende med dem? Det er uvurderlig hvor enkelt det er å sammenligne priser og alternativer fra ulike leverandører. Jeg forstår det fullt ut. Det sparer deg mye tid og krefter i planleggingen. I tillegg har de ofte spesialtilbud som kan føre til betydelige besparelser. Det stemmer. Har du funnet noe spesielt gode tilbud i det siste? Ja, jeg oppdaget en fantastisk pakke som inkluderte flyreiser og hotellopphold. Det høres utrolig ut.
Jeg må sjekke ut noen tilbud selv. La oss få mest mulig ut av reisebudsjettet vårt sammen. Leksjon 13, hjemmelage saus. Lagde du sausen til måltidet vårt? Den lukter deilig. Det gjorde jeg virkelig. Jeg brukte en blanding av tomatsaus og malte krydder. Den må være fullpakket med smak. Jeg gleder meg nesten til å smake den. Jeg tilsatte litt hvitløk og urter for å forbedre helhetsprofilen. De ingrediensene høres perfekt ut. Hjemmelagde sauser smaker alltid bedre. Jeg er enig. Det er noe spesielt med å lage mat med kjærlighet. Jeg gleder meg til å se hvor godt den passer til pastaen vi har laget. Stol på meg, det blir en herlig smakskombinasjon på tallerkenen din. Jeg er ikke i tvil om at dette kommer til å bli et minneverdig måltid. Leksjon 14, universitetsvalg. Jeg har vurdert universiteter, og jeg hører stadig om Mount Allison University. Det er en flott institusjon. Har du også undersøkt Mount St. Vincent University? Ja, det har jeg. Den tilbyr noen unike programmer som fanget oppmerksomheten min. Jeg har hørt fantastiske ting om begge skolene. De har et utmerket rykte. Jeg er også interessert i St. Maries University. Campusen deres er vakker. Hvert av disse universitetene har sine styrker. Det blir en vanskelig avgjørelse. Jeg tror at å besøke campusene kan hjelpe meg å ta et mer informert valg. Det er en utmerket idé. Det kan være lærerikt å oppleve miljøet på nært hold. Jeg skal planlegge noen besøk snart. Jeg ønsker å føle meg knyttet til min fremtidige skole. Leksjon 15, møtestrategier. Hvordan bør vi ta for oss temaet under det formelle møtet? Jeg mener vi bør begynne med å skissere de viktigste punktene vi ønsker å ta opp. Det er en solid strategi. Klarhet vil bidra til å holde diskusjonen fokusert. I tillegg ville det være lurt å oppmuntre til deltakelse fra alle som er til stede. Å engasjere andre vil fremme et samarbeidsklima, noe som er viktig. Nettopp. Det er viktig at alle føler at innspillene deres blir verdsatt. Skal vi forberede noen spørsmål for å starte en diskusjon om emnet? Det er en god idé. Forberedte spørsmål vil bidra til å lede samtalen smidig. Jeg gleder meg til et produktivt møte der alle kan dele sine innsikter. Leksjon 16, showmanship i sport. Det er fascinerende hvordan Bragder gjorde Hanlon til en av de første showmennene innen sport. Ja, det var sant. Han forsto hvor viktig underholdning var i idrettsarrangementer. Hans evne til å trollbinde publikum forvandlet virkelig sportens landskap. Absolutt. Han forsto at et godt show kunne trekke til seg større folkemengder. Jeg lurer på hvordan han klarte å balansere sportens integritet med underholdning. Det er en delikat dans, den krever ferdigheter og en dyp forståelse av begge deler. Det er imponerende hvordan han banet vei for fremtidens sportsshowmenn. Hans ettermæle fortsetter å påvirke hvordan vi oppfatter sport i dag.
La oss utforske mer om livet hans. Det hadde vært lærerikt. Leksjon 17, babysnakk. Det er noe fantastisk morsomt med måten hun snakker på. Babyspråket hennes er så alvorlig. Det er det virkelig. Jeg synes det er vanskelig å motstå og løfte henne opp og klemme henne. Nettopp. Måten hun uttrykker seg på er både sjarmerende og kjærlig. Det er fascinerende hvordan hun klarer å formidle en slik dybde i sine små ord. Alvoret hennes gjør at øyeblikkene føles enda mer verdifulle, ikke sant? Absolutt. Det er som om hun formidler visdom på sin egen unike måte. Jeg lurer ofte på hvilke tanker hun har når hun snakker. Det er herlig å forestille seg. Barn har en måte å se verden på annerledes måte. La oss sette pris på disse øyeblikkene. De er flyktige, men likevel vakre. Leksjon 18. Motivasjon er viktig. Jeg føler meg allerede motivert. La oss gjøre dette. Det er ånden. Husk at fremgang tar tid og innsats. Absolutt. Det er viktig å holde fokus på målene våre. Jeg er enig. Hvert skritt vi tar bringer oss nærmere målene våre. Noen ganger hjelper det å minne oss selv på hvorfor vi startet i utgangspunktet. Ja, det kan være utrolig kraftfullt å ha formålet vårt i tankene. Hvilke strategier tror du kan bidra til å opprettholde motivasjonen vår? Å sette seg små milepæler underveis kan gjøre reisen morsommere. Det er en flott idé. La oss feire hver prestasjon, uansett hvor liten den er. Leksjon 19. Valutaveksling. Greit, jeg vil gjerne veksle $200 til lokal valuta, takk. Det høres greit ut. Har du sjekket gjeldende valutakurs? Ja, det gjorde jeg. Det virker ganske gunstig i dag, noe som er en hyggelig overraskelse. Det er utmerket. Det hjelper alltid å vite når prisene er i din favør. Jeg håper jeg kan få mest mulig ut av pengene mine mens jeg utforsker de lokale markedene. Jeg er sikker på at du finner noen fantastiske ting å kjøpe med den. Jeg gleder meg til å oppleve den lokale kulturen gjennom butikkene og maten. Det blir garantert et eventyr. Shopping er en av de beste måtene å komme i kontakt med hverandre på. Absolutt. I tillegg liker jeg å oppdage unike ting som jeg ikke finner andre steder. Leksjon 20. Stilige valg. Jeg la nylig merke til noen stilige, men rimelige interiørartikler. Det høres interessant ut. Hvor fant du dem? Jeg snublet over dem under mitt siste besøk på et lokalt marked. Jeg skjønner. Installerte du dem selv, eller hyret du noen til det? Jeg tok utfordringen selv. Det var overraskende morsomt å gjøre installasjon. Det er imponerende. Gjør-det-selv-prosjekter kan være ganske givende når de gjøres bra. Det er de absolutt. Jeg følte en følelse av mestring etter å ha fullført det. Jeg beundrer initiativet ditt. Hva slags dekor endte du opp med å få?
Jeg fikk tak i litt vakker vegkunst og noen dekorative puter. Leksjon 21. Helgeplaner. Det høres smart ut. Hva med helgene? Har du tid til deg selv? Jeg prøver å sette av tid til meg selv, men det kan være ganske utfordrende med timeplanen min. Jeg forstår det. Det er aldri lett å balansere jobb og privattid. Absolutt. Jeg planlegger ofte små utflukter for å lade opp. Det er en god idé. Selv en kort pause kan gjøre en betydelig forskjell. Ja, det er viktig å ta et skritt tilbake og slappe av i ny og ne. Hvordan liker du å tilbringe helgene dine når du har fritid? Jeg liker å utforske nye kaféer eller gå turer i parken. Det høres ut som herlige måter å slappe av på. Leksjon 22. Gratis erstatning. Jeg oppdaget nylig at butikken tilbyr gratis erstatning for defekte varer. Det høres ganske generøst ut. Er du sikker på at det ikke er noen skjulte kostnader involvert? Absolutt. De forsikret meg om at det ikke ville bli noen ekstra gebyrer. Det er ganske betryggende. Jeg antar det er en god måte å holde kundene fornøyde på. Jeg tror faktisk det gjenspeiler positivt deres kundeservicefilosofi. Det gjør det absolutt. Jeg lurer på hvor mange som faktisk benytter seg av slike tilbud. Du ville bli overrasket. Jeg tror mange kunder setter pris på tryggheten det gir. Det er et gyldig poeng. Jeg ville definitivt følt meg tryggere når jeg kjøpte fra dem. Nettopp. Når du vet at erstatninger er gratis, oppmuntrer det deg til å kjøpe uten bekymringer. Leksjon 23. Ønskeliste. Det høres fantastisk ut. Jeg har alltid hatt lyst til å besøke Thailand. Det står definitivt på ønskelisten min. Thailand er et vakkert reisemål. Hvilke spesifikke steder håper du å besøke der? Jeg er spesielt interessert i å utforske de gamle templene og nyte den livlige gatematen. Det er utmerkede valg. Templene må være fantastiske, spesielt med sine intrikate design. Ja, og jeg har hørt at gatematen er et kulinarisk eventyr i seg selv. Jeg kan tenke meg det. Har du vurdert å prøve noen spesifikke retter mens du er der? Jeg skulle gjerne prøvd pad thai og mango sticky rice, blant andre lokale delikatesser. De høres deilig ut. Du må også oppleve de lokale markedene, de er ganske livlige. Jeg har hørt at de irer av energi og er fulle av unike varer å kjøpe. Leksjon 24. Bransjeinnsikt. Har du lest den siste bransjerapporten? Jeg syntes den var ganske opplysende. Ja, jeg leste den. Den gir verdifull innsikt og trender som kan påvirke strategiene våre. Jeg er enig. Dataene om forbrukeratferd er spesielt spennende. Det er det absolutt. Jeg tror det vil hjelpe oss å ta mer informerte beslutninger fremover. Nettopp. Det er viktig å holde seg oppdatert på slik informasjon i vår raskt skiftende bransje. Absolutt.
og jeg tror at å tilpasse seg disse innsiktene vil gi oss et konkurransefortrinn. Nettopp, jo bedre vi forstår markedet vårt, desto bedre kan vi betjene kundene våre. Jeg kunne ikke sagt det bedre. Det handler om å forutse behov før de oppstår. Å være proaktiv er faktisk nøkkelen til å opprettholde en sterk tilstedeværelse i vårt felt. Leksjon 25, tjenesteordning. Jeg vil gjerne bekrefte gudstjenesten i morgen klokken 11. Ja da, det kan vi ordne. Kan du gi meg detaljene om tjenesten? Ja visst. Det er en rutinemessig vedlikeholdssjekk av utstyret på kontoret vårt. Forstått. Jeg skal sørge for at teknikeren kommer presist til avtalt tid. Takk for hjelpen. Jeg setter pris på innsatsen du la ned i å organisere dette. Det er en glede for meg. Vi har som mål å gjøre prosessen så smidig som mulig for våre kunder. Det er prisverdig. Jeg mener tydelig kommunikasjon er avgjørende i disse ordningene. Absolutt, det bidrar til å unngå forvirring på gudstjenestedagen. Greit, og jeg stoler på at alt går knirkefritt i morgen. Leksjon 26, hjelp med planlegging. Det hadde vært flott. Jeg håper det ikke er for mye bry for deg å hjelpe meg. Ikke i det hele tatt. Jeg hjelper deg gjerne med forespørselen din. Jeg setter pris på din viljestyrke. Det gjør hele prosessen mye enklere for meg. Det er jeg glad for å høre. Hva spesifikt trenger du hjelp med? Jeg trenger hjelp til å organisere timeplanen min for kommende prosjektfrister. Det høres håndterbart ut. Jeg kan hjelpe deg med å prioritere oppgaver effektivt. Takk. Jeg sliter ofte med å balansere flere tidsfrister samtidig. Jeg forstår det, det kan være ganske overveldende. Sammen kan vi lage en realistisk tidslinje. Det er akkurat det jeg trenger. Støtten din betyr mye for meg. Leksjon 27, innsjekkingsforespørsel. Jeg håper å ha et rom klart ved innsjekking. Flott. Finnes det noen steder i nærheten jeg kan utforske mens jeg venter på rommet mitt? Ja, det finnes flere koselige kaféer og butikker i gangavstand. Det høres herlig ut. Jeg ville koset meg med en god kopp kaffe mens jeg venter. Absolutt. Det finnes en sjarmerende liten kafé kjent for bakverkene sine. Å, jeg elsker bakverk. Hva anbefaler de? Mandelkroantene deres er ganske populære blant lokalbefolkningen. Jeg må absolutt prøve en. Det hørtes deilig ut. Jeg tror du vil like det veldig godt. Atmosfæren på kaféen er også ganske innbydende. Leksjon 28, handle dagligvarer. Greit, la oss sjekke kjøleseksjonen for egg og meieriprodukter. Det høres ut som en plan. Jeg håper de har et godt utvalg tilgjengelig. Jeg tror de vanligvis gjør det. Ferskhet er nøkkelen når det gjelder meieriprodukter. Absolutt. Jeg foretrekker å kjøpe produkter som er så ferske som mulig.
Nettopp, og jeg liker også å sjekke utløpsdatoene nøye. Det er klok praksis. Det sikrer at du får best mulig kvalitet for pengene. Ja, og det bidrar til å unngå avfall, noe som alltid er et pluss. Ja, det er viktig å minimere avfall, både for lommeboken og miljøet. Jeg er enig. La oss se hva vi kan finne i denne delen. Leksjon 29. Høydepunkter i jobbsøknader. I tillegg til kvalifikasjonene dine, hvilke andre viktige punkter kommer du til å fremheve i intervjuet? Jeg planlegger å legge vekt på mine samarbeidsevner og tilpasningsevne til nye miljøer. Det er en utmerket tilnærming. Arbeidsgivere verdsetter ofte disse egenskapene høyt. Jeg tror faktisk det viser at jeg kan integreres godt i teamdynamikken deres. Absolutt. Det er avgjørende å demonstrere din evne til å samarbeide med andre. I tillegg ønsker jeg å vise frem mine problemløsningsevner under intervjuet. Det er en god idé. Å dele eksempler på tidligere utfordringer kan ha stor innvirkning. Ja, jeg synes at eksempler fra virkeligheten resonerer godt med intervjuere. Det er sant. Det gjør opplevelsene dine mer gjenkjennelige og minneverdige. Leksjon 30. Miljøfremgang. Det er avgjørende at vi tar tak i klimaendringene. Har du hørt at noen land allerede gjør fremskritt? Ja, jeg har lest om det. Det er oppmuntrende å se at nasjoner tar initiativ. Jeg er enig. Fremskrittene innen fornybar energi er spesielt lovende. Absolutt. Overgang til bærekraftige energikilder er avgjørende for fremtiden vår. Dessuten setter det et godt eksempel for andre land til å følge etter. Internasjonalt samarbeid vil virkelig styrke denne innsatsen betraktelig. Jeg tror at deling av beste praksis kan føre til mer effektive løsninger. Nettopp. Samarbeid er nøkkelen til å takle et så globalt problem. Jeg håper flere land blir med i bevegelsen for å redusere karbonavtrykket sitt. Leksjon 31. En fantastisk venn. Det er virkelig fantastisk å ha noen som deg i livet mitt. Jeg er helt enig. Å ha en god venn gjør alt mye morsommere. Det er som om livene våre ble et herlig eventyr sammen. Jeg kan faktisk ikke forestille meg å dele alle disse minneverdige øyeblikkene med noen andre. Hver gang vi deler en ler, lyser opp dagen min enda mer. Gleden ved vennskap er noe som ikke kan måles, ikke sant? Absolutt. Det er de små tingene som gjør båndet vårt så spesielt. Jeg setter pris på hvert øyeblikk vi tilbringer sammen, uansett hvor enkle de måtte være. Her er det mange flere felles opplevelser og latter i fremtiden. Leksjon 32. Julestemning. Jeg har lagt merke til at noen i byen ikke har råd til å feire jul i år. Det er virkelig bekymringsfullt. Det er hjertevarmende å se lokalsamfunn komme sammen. Familien min samler inn ting til de som trenger det, og det føles flott å kunne bidra.
Slik gavmildhet kan virkelig gjøre en forskjell i andres liv. Jeg tror at hver minste innsats teller, selv små donasjoner kan hjelpe. Absolutt. Det er inspirerende å se hvordan vennlighet kan forandre liv i løpet av høytiden. Jeg håper flere blir med oss og sprer julestemning i år. Sammen kan vi skape en ringvirkning av velvilje i hele byen. La oss fortsette å inspirere vennene våre til å bidra også. Leksjon 33. Forberedelse til eventyr. Før vi legger ut på reisen vår, hva tror du vi trenger? Det er et godt spørsmål. Jeg tror en godt planlagt sjekkliste ville være nyttig. En sjekkliste vil absolutt bidra til å sikre at vi ikke glemmer noe viktig. I tillegg synes jeg vi burde pakke med oss litt snacks til reisen. Snacks er viktig. Ingen liker en lang tur med tom mage. Nettopp. Er det noe annet du ønsker å ta med deg? Kanskje et kamera for å fange alle de fantastiske øyeblikkene vi kommer til å oppleve. Det er en fantastisk idé. Minner bevares best gjennom fotografier. Vel, da ser det ut til at vi er klare for det spennende eventyret som ligger foran oss. Leksjon 34. Innsikt i e-handel. Jeg har fulgt markedstrender i det siste, og de virker ganske fascinerende. Ja, absolutt. E-handelsbransjen utvikler seg i et utrolig tempo. Det er fascinerende hvordan netthandel har blitt en viktig del av hverdagen for mange forbrukere. Jeg er enig. Bekvemmelighet og variasjon driver denne transformasjonen i betydelig grad. Hva tror du er de viktigste faktorene som bidrar til veksten? Jeg tror kundeopplevelse og teknologiske fremskritt spiller en avgjørende rolle. Ja visst. Det er utrolig hvordan teknologi fortsetter å forme handlevanene våre. Jeg er spent på å se hvilke innovasjoner fremtiden bringer for e-handel. Meg også. Dette er bare begynnelsen på en bemerkelsesverdig reise innen detaljhandel. Leksjon 35. Alt klart og klart til bruk. Jeg har allerede gjort alt som trengs. Alt er på plass og klart til bruk. Det er fantastiske nyheter. Jeg setter pris på din iherdige innsats i forberedelsene. Det føles deilig å stryke ting av listen og se alt falle på plass. Jeg kan tenke meg det. Det må være en lettelse å vite at alt er organisert. Ja, virkelig. Nå kan vi fokusere på å nyte tiden vår uten noen distraksjoner. Nettopp. Det er viktig å feire når det harde arbeidet er gjort. Skal vi planlegge noe spesielt for å markere denne bragden? Det høres ut som en strålende idé. La oss gjøre den minneverdig. Jeg gleder meg til å dele denne gledelige anledningen med alle.